På Kongsberg Automotive så utvikler vi lastebilkomponenter. Nei, det går ikke. Jeg er 27 år og jobber på Kongsberg Automotive. Jeg synes kurset forhandlingsteknikk er kjempebra, fordi du lærer teknikker som du kan bruke både i arbeidslivet og på privatlivet. Det er kjempeinteressant, så forhandlingsteknikk er noe man tar med seg videre, både i jobbsammenheng og utenom. Kongsberg Automotive utvikler deler til bilindustrien, der jeg jobbet som testingeniør i 3 år. Jeg har lært forskjellige strategier man tar med seg inn i forhandlinger og hvordan man skal gå fram for å oppnå best mulig resultat. Superkurshelgene på Sørmarka er kjempetrivelig, fordi du ikke bare lærer mye nytt, men du stifter også nye bekjentskaper. Jeg kunne absolutt tenkt meg å komme tilbake hit på kurs. Jeg synes det er veldig trivelig. Det er sosialt, lærerikt og morsomt. Det går ikke. Jeg kan ikke.